matforskningsinstituttet Nofima skal sammen med en rekke forsknings- og bedriftspartnere jobbe for enda bedre kvalitet av levende lagret torsk. Forskningsprosjektet pågår i 4 år og avsluttes ved inngangen til 2018. Catch er et stort, visjonært forskningsprosjekt hvor formålet er å fange det optimale verdipotensialet for levende lagret torsk. Bakgrunnen for Catch er at den fangstbaserte torskenæringen er preget av store sesongsvingninger og variabel kvalitet. Forskningspartnere som UiT Norges arktiske universitet, Universitetet i Stavanger, Duke University i USA, Aarhus School of Business og Zurich University of Applied Sciences deltar. Spisskompetanse fra alle skal bidra til ny kunnskap til næringen. Catch er et godt eksempel på hvordan akademia, forskning og næringslivet kan jobbe sammen. Og Nofima har nå satt seg selv i førersetet for å satse på levende fangst og lagring av torsk. Og her har altså torsken mye å lære av laksen. Kan man greie å være i markedet året rundt, så er det også gode sjanser for at man skal kunne få bedre betalt for torsken. Et fantastisk råstoff rett utenfor kysten vår, og som vi nå må greie å skape enda større verdier av i tida fremover. Spesielt for Catch er at forskere og næring jobber sammen helt fra fangst via produksjon, emballering, transport og helt til forbrukeren. Kunder opptatt av god fisk skal sikre enda bedre torskekvalitet. Prosjektet er finansiert gjennom midler fra Norges forskningsråd og egeninnsats fra en rekke bedriftspartnere. Matforskningsinstituttet Nofima, din forskningspartner.